Så i dag, 19. juni 2013, så har jeg gått ut i media og snakket med noen journalister om en episode jeg var med i 2010-2011, hvor FBI i USA gikk etter en kunde i vårt e-postselskap Runbox. Og FBI da sendte en utleveringsbegjæring om data fra denne kunden. Jeg hadde jo da allerede en historikk med Kripos, hvor jeg hadde nektet utlevering av data opp til flere ganger tidligere fra begjæringer fra Kripos. Og jeg var såkalt vanskelig å ha med å gjøre, forstod jeg. Slik at Kripos da gikk til et slikt mellomsteg, som var en sikringsbegjæring først om data, og deretter da en utleveringsbegjæring av disse dataene som jeg nektet for. Jeg krevde en rettslig kjennelse i norsk rett, noe Runbox alltid har gjort og alltid gjør. Og det som er viktig er at Runbox gjør det hver gang. Hver gang det kommer et krav om utlevering, så krever vi en norsk rettslig kjennelse, slik at dette kan bli prøvd i norsk domstol. Det vi da har lært etter hvert er at en del andre aktører også sier at de krever rettslig kjennelse. Men de krever da bare det én gang. Sånn at hvis man da har hatt et type tilfelle hvor en rettslig kjennelse har blitt begjært, og så vinner da Kripos eller FBI eller amerikanske myndigheter eller hva det skulle være, vinner da gjennom med det, så har man da på en måte et prejudikat på et eksempel på at dette får de gjennom uansett. Og da velger en del andre aktører ikke å kreve rettslig kjennelse hver gang. Og hvis man da ikke krever rettslig kjennelse hver gang, men man bare baserer seg på at tidligere har dette gått gjennom, ja, da blir jo hele mekanikken egentlig en skinnmekanikk. Det blir bare tilsynelatende rettssikkerhet, fordi det enkelte tilfellet blir ikke prøvd. Den enkelte bruker, det enkelte data, den enkelte situasjon blir ikke prøvd særskilt, men man bare baserer seg på at dette får de gjennom uansett. Og dette her er standard operating procedure for FBI, Kripos og en del av de andre aktørene. Og det er skremmende. Jeg vil gjerne påpeke hvor mye Runbox der skiller seg ut fra de andre. Altså, et problem er jo at man er i en juridiksjon, altså Runbox og alle firmaer er jo da subject til en eller annen juss i et eller annet land. Og selvfølgelig her i Norge så er det norsk juss som gjelder. Det er mange problemer med det FBI har gjort via Kripos. Det ene er da at Kripos gjør ikke noe egen bedømning av de utleveringsbegjæringene som kommer fra utlandet. Så det kan være helt hårreisende, tynne ting som kommer fra utlandet. Og så kjører da Kripos videre med dette her, uten å se over dette her selv. Men uansett så er man jo da, man er bundet av et lands lover, og det er også Runbox. Så man blir på en måte, uansett hva man gjør, så blir man ikke bedre enn landets lover, for de er man sånn proforma nødt til å følge. Det er klart man kan gå over til sivil ulydighet og så videre, og det har vært vurdert. Jeg har vurdert det. Vi har ikke trengt å gå så langt, men vi har kjempet mot dem hver gang. Og det mener jeg gjør at Runbox skiller seg helt klart ut blant den type aktører, blant dataleverandører, blant e-postleverandører. Og vi dokumenterer gjerne hvordan vi krever at alle utleveringsbegjæringer får en rettslig kjennelse, og jeg utfordrer de andre til å gjøre det samme.